Seier I premieren på Nammo stadion denne sesongen fantastisk vi retter en stor takk til støtteapparat, frivillige I klubben, spillere på banen og ikke minst publikum som har møtt opp her på Nammo stadion I dag, fantastisk vi tenker selvfølgelig smittevern også når vi går at og så ses vi her på Nammo neste gang men seier I dag altså, og vi ønsker Ålesund god tur hjemme og lykke til videre Obos-liga, takk for I dag Thank you.